Ja, Peri, jeg regner med du fornøyd. Det var som vi snakket om, vi kom oss gjennom, vi vant, og så vidt jeg vet så var det ikke noe skader å snakke om. Nei, vi fikk alt vi hadde lyst til. Vi fikk noen tidlige skåringer som gjorde at det aldri var noe fare på taket. Så vi gjennomfører en solid kamp i 4-1 og 13-14 målsjanser til oss. De skårer på sin eneste 90. minutt og ingen skade. Og målene vi skårer er av den flotte sorten. De spiller hverandre foran mål. To mot en foran mål, og de bruker hverandre. Det har vi jobbet mye med. Og du ser at det her er i ferd med å bli et lag. Så vet jeg at det skulle egentlig være trening i morgen, men så hørte jeg at du ga dem en liten gullerot i pøsen. Ja, jeg sa at hvis vi gikk videre her nå og ikke fant på en tull, så skulle de få fri fra med kampen i dag. Og da regnet jeg med at det ble tatt godt imot? Det ble tatt godt imot, og det så vi også gjennomføringen av andre omgangen. Selv om vi var ikke like sprek i andre, men det er tøft. Det er 25 varmegrader, det er kunstgress, det er komfortabelt. Så meget godt gjennomført av gutta. God ferie! Takk for det!